Can I call you Rose? Cause you're sweet like a flower in bloom. Can I call you Rose? Can I call you Rose? Cause your fragrance takes over the room. Can I call you, darling? I wanna plant you in my heart. Oh, so let it grow. Can I call you Rose? Ja, da var vi her da. La oss spørre for det overstått. Har du skuttet alt? Det fast? Lader deg? Ja. Det går fint, ok? Jeg kommer til å savne deg skikkelig mye. Og vi kommer til å møtes i ferier, og vi kommer til å holde kontakten. Jeg lover. Jeg vil at du skal ha det her, så du vet at jeg alltid med deg. Men kom her da! Hørte jeg første filmen hans? Start spreading the news. I'm leaving today. Takk, Oda. Hva skal du ha? Be a part of it. Du gleder meg, ass. Ja, jeg også. You're these vagabond shoes are longing to stray right through the very heart of it. New York, New York. I want to wake up in a city that doesn't sleep. Det var bra. Det var bra, ass. Jeg kommer til å savne deg skikkelig mye. Vi kommer til å holde kontakten. Jeg lover. Andrea? Hallo? Bra? Det er bra? Ja, det er fint. Ja. Skal vi gå? Jeg vil at du skal ha det her. Så du vet at jeg alltid med deg.